Hey, mit Mann, wie du sie die beste verstanden? So, mit Mann, weil ich bin ja drüben. Ja, aber du kommst, sie hat sich einfach best verstanden, jetzt fang ich an. So, wie der. Sie meint, weil ich bin ja drüben. Ja, ich komme. Skal du? Ja, ich komme von anderen. Ønske oppfylt, vær så god, kost dere. God jul. Hei! Hva ønsker du? Nå er det jul igjen, nå er det jul igjen, og julen var helt til påske! Og nå er det jul igjen, ja, skal du ha mitt barn? Kom inn, kom og sett deg på bedre, kanskje et fang her da! Kan du få gå? Oi! Nå er det ferdig! Hallo! Hva er det med deg da? Kan jeg få gå på do? Skal du gå på do, altså? Det kan du få til! Hvis du synger en liten julesang på bestefar! Nå går vi rundt om en ene bærbusk! En bærbusk? Ja, flott, da kan du gå på do på deg! Hei! Kan du tisse veldig? Hæ? Kan du tisse veldig? Ja. Ja, vær så god. Du kan jentelus. Hei, hva ønsker du deg til jul da? Må du tisse veldig? Hæ? Må du tisse veldig? Ja.